slutter, så er inntrykket. Nei, det var bedre enn den gamle VM-ballen, synes jeg. Den er litt mer stabil, litt mer rett, og får godt tilslag med. Men er den veldig annerledes enn de på andre brukte ballen igjen? Ja, det er en god del forskjell fra den Select-ballen vi har. Den gir litt mer etter, og det får litt mer reaksjon fra ballen enn den Select-ballen, som virker litt tyngre å treffe. Hvor viktig er en ball, egentlig? Det er mye å si det, altså en ball spesielt når du skal time innlegg og dueller og alt det, vite hvordan ballbanen er, og samme forhold til passninger, spesielt langpassning når du skal slå på ballen, hvor mye må du ta i, og hvordan skal treffe ballen være, så det betyr en del. Det er ganske stor forskjell på ballen. Ja, Stefan, hva er inntrykket av VM-ballen? Klart den beste Adidas-ballen på mange år, synes jeg. Stabil og helt ok grep på den, men det er jo sol og fint bedre i dag, så det kanskje teller ikke helt, men veldig fin ball. Det ble et par bakgrunnsmål på å kippe deg, da? Ja, det teller jo ikke. Jeg har stått og trent her i 90 minutter, og han har bare gått rundt og tatt det rolig, så. Men nei, han har god skuddfot, og det er en fin ball, faktisk. Jeg presser meg bestemt. Tenk på at det er 20.000 her. Oi. Det ble dyrt. Det er lunsj, da. Det er lunsj. Ja, jeg har mer enn 50% i straffredning, men det er ingen som vil prate om det.